Ja, da er jeg på del to, hvor jeg skal snakke om nettstøtta læring frem mot 2025. Og her vil jeg kikke litt mer på konkrete teknologier som det kanskje kan være mulig å fremskrive. Igjen så syns jeg det er interessant å gjøre et historisk tilbakeblikk først. Og til Joseph Licklider's artikkel om The Computer as a Communication Device, så skrev jeg i 1968. Hvor han på en måte allerede da gjør et veldig klart statement. Og skal vi på en måte involvere datamaskiner i kommunikasjon, så må vi se etter hvordan de kan bidra positivt til den kommunikasjonen som vi ønsker å iscenesette. Når vi kan snakke om, eller hvis vi begynner å snakke om det vi vel kan betegne som et positivt bidrag, så vil jeg først begynne med åpne læringsressurser. Det har vært med oss ganske lenge i ulike former, men kanskje sterkest i form av det som begynte med MIT Courseware for mer enn 10 år siden. I Norge så er det imidlertid fremdeles sånn at veldig mye ligger gjemt bak passordbeskyttelser. En utvikling som på en måte, ja, vi kan si det starta en utvikling på 90-tallet når weben kom, hvor faglærere begynte å legge ut ganske mye innhold på web, fritt tilgjengelig for egne studenter, og da for så vidt også for andre. Men som ble stoppa i praksis når læringsinnholdet havna inn i studiestøttesystemene, altså LMS-ene. Og nå ser vi kanskje en litt større trend som går i retning av at det blir en større åpenhet omkring utdanningene sitt innhold. Og tenker det her er spennende, for det er klart det er jo fysiske begrensninger rett og slett som gjør at forelesningens åpenhet i klasserommet, det kan vi på en måte ikke. Vi kan ikke slippe inn hvem som helst på skoler og i klasserom. Men på nett så bør ikke de samme hindrene være til stede. Det bør være mye lettere å gi relativt fri og åpen tilgang til det innholdet som vi publiserer i forbindelse med de studiene vi tilbyr. I denne sammenhengen så blir jo ofte MOOCs trukket frem, altså Massive Open Online Courses. Og det her er jo et fenomen som også har rukket å fått sin egen offentlige utredning. Og det er mange forløpere til MOOCs, men kanskje en av de mest toneangivende er Khan Academy. Det er i hvert fall høyt profilert å promotere på en måte denne ideen om relativt selvkjørende kurs og studier. Og det er betydelige krefter som på en måte, da kommersielle krefter i hovedsak, som trekker i retning av det her å kunne klare å lage selvkjørende opplegg hvor maskiner på en måte gir respons. Noe som ofte blir branda som adaptiv læring og tilpassa opplæring og så videre. Det er også verdt å merke seg at enn så lenge så ser det eneste som kommer ut av den her nevnte NOU-en, det ser ut til å være et kommende nasjonalt senter om læringsanalyse, som henger nøye sammen med denne type systemer, hvor man på en måte registrerer mye data om hvordan den enkelte bruker en læringsressurs. På den måten så kan man overvåke den enkelte students atferd, og bruke det her da ideelt sett til å tilpasse undervisninga til den enkelte. Det er samtidig verdt å dvele litt ved de her to sidene ved MOOCs. For det første fordi MOOCs har vært et fenomen som har prega den norske debatten en god del, i hvert fall i 2014. Det er verdt å merke seg at det har blitt veldig mye mer stille om det her i år. Men jeg syns det er ok å bare touche innom det her skillet mellom X-MOOCs, altså som er MOOCs som fokuserer på teknisk skalerbarhet, som vil være på en måte den her litt teknologiske, maskinelle tilnærminga til fenomenet. Og såkalte C-MOOCs, som fokuserer på collaboration, altså samarbeid, og der man tenke annerledes omkring pedagogikk.
Og rett og slett se på hvordan kan teknologien hjelpe oss til å lære annerledes. Et litt sånn tabloid skille som jeg bruker noen ganger, det er også å si at på en måte XMOOCs, det er litt sånn du må kikke på noe og se og lære. Gjør jobben din og ta testen og sjekke ut at du har fått med deg noe. Mens CMOOCs vil være mye mer orientert mot at du må finne ut av ting sjøl, bygge nettverk med andre, det knytta til sosial bruk og det å finne ut av ting. Og hvis vi går tilbake til det her med læringssyn som jeg omtalte i del én, så er det jo helt åpenbare, helt klare skiller mellom de her to tilnærmingene. Jeg syns også det er interessant her å se på Sebastian Troon, som ofte fremheves da, som de moderne MOOC-enes far. Han er i hvert fall en frontfigur i forhold til det her med XMOOCs. Det her også er nok en kar som er ute på bygda og skal selge noe. Men det er interessant å merke seg at etter å ha kjørt en god del kurs da, og vært med å grunnlegge Udacity, så har Trond kommet til en konklusjon at egentlig så er MOOCs, i hvert fall i den XMOOCs-formen, kun egnet for de 5% beste i studentmassen. Det er kun de som har virkelig nytte av denne formen for utdanning. Mens de øvrige 95%, de vil kreve en eller annen form for supplerende oppfølging og veiledning. Og sånn sett så forteller det oss at det her er i hvert fall sånn som den formen det har i dag, knapt en farbar vei for en utdanning i bredere forstand. Så skal vi se litt framover på noe som jeg syns potensielt er interessant, men som har ja, det er ikke godt å si hvordan det vil slå seg, eventuelt vil slå igjennom. Jeg skal først kikke litt igjen på denne videoen her, som nå får dere se bort ifra språk og det ene med det andre her. Skal jeg etterpå forklare hva det her faktisk er for noe? Ja, nå kommer vel kanskje ikke lyden gjennom uansett, men det er faktisk av mindre betydning. Vi ser her en sceneopptreden, tilsynelatende av en artist som noen vil kjenne igjen som Tupac Shakur. Denne opptredenen her er fra 2012, og vi ser her artisten tilsynelatende live, også i interaksjon med en annen artist på scenen. Det som er spesielt her, er imidlertid at Shakur døde i 1996. Det er altså snart 20 år siden. Og vi ser ikke et opptak, men vi ser en avatar projisert som et hologram. Det er også en simulert fremføring. Og som forteller oss noe om Hvis vi prøver å transformere det her til undervisning, så kan vi se for oss på en måte i fremtiden at vi får en lærer som snakker til studenter og elever på en måte som er tilpasset i tempo og form til den enkelte student. Det her krever selvfølgelig store mengder av kunstig intelligens og masse maskinkraft, det ene med andre, men det her var mulig i 2012. Med mye maskinvare, riktignok, og vil i hvert fall bli mulig i 2025. Og denne bruken av avatarer, det er egentlig ikke så veldig helt fjernt i en undervisningssammenheng. Altså i grunnskolen så er bruk av Wookie ganske populært. Det er riktignok en helt banale, todimensjonale avatarer, men lærere bruker de på en ganske effektiv måte til å på en måte gi auditive beskjeder til elevene. Og så ser vi til høyre her en ny funksjon som nå kommer i videoredigeringsprogrammet After Effects. Altså hvor vi ser en kobling mellom en
operatør, kan vi si da, som sitter foran et webkamera og animerte figurer. Det her blir kanskje først og fremst virkelig interessant når vi kobler det også til maskinoversetting og språk. Så vi kan se for oss at vi at den om det en avatar av oss selv eller hva det for noe kan snakke til studenter på ulike språk. Vi snakker på norsk eller kanskje på engelsk og får det her oversatt til det språket som studenten best kommuniserer på. Og vi kan også ha toveis kommunikasjon, noe som faktisk nå nylig ble lansert gjennom Skype Translator, og som ser ut til å fungere rimelig godt. Poenget her er egentlig å kikke etter teknologier som per i dag virker å være for dårlige for utdanningsmarkedet. Det er altså teknologier som kan utvikle seg under radaren, så å si. De oppleves som utilstrekkelige per i dag, men har sider ved seg som på en måte over tid kan utvikles til noe som kan forandre måten vi driver virksomheten vår på. Og det vil typisk være teknologier som er basert på andre prinsipper enn det som dominerer i dag. Kanskje kan faktisk e-bøker være en eksempel på en slik teknologi hvis det virkelig presser oss og transformerer det vi tenker om e-bøker. Men det finnes en rekke slike teknologier som vi kan se for oss at på en måte får en innflytelse i undervisningssituasjonen knyttet til at pittesmå datamaskiner blir veldig rimelig, kan plasseres hvor som helst og i hva som helst etter hvert. Vi får etter hvert en rekke løsninger for produksjonsvisning som kan åpne massevis av perspektiver for læring på arbeidsplassen og såkalt learning on demand. Vi får nok en utvikling i retning av at maskiner på ulike måter kan assistere den enkelte student, i hvert fall et stykke på vei, og legge til rette for at ja, svake studenter kan få noen type oppfølging, sterke studenter kan få en annen type oppfølging, og selvfølgelig igjen med en kompetent lærer som tilrettelegger. Det vil også helt åpenbart komme en rekke former for visualisering av læring, som er veldig ofte opplevet som nyttig. Og her har jeg lagt inn denne lille animasjonen som forklarer pi. Jeg synes den er forbilledlig i sin enkelhet, og for den som noen ganger har trøbbel med å skjønne hva tallet pi er for noe, så bør det her være ytterst illustrerende. Vi tar også og legger ut diameteren, og så ruller vi ut omkretsen av sirkelen og ser at den ganger opp til 3,14 ganger diameteren. Og når man ser det her visuelt, så er det klart det gir det en helt annen inngang til å forstå hva det her er for noe enn å lære seg formen 2πr. Avslutningsvis vender jeg tilbake til det her bildet fra 1871, som jeg mener er et godt sted å begynne å diskutere, for det sier noe om hva er egentlig idealsituasjonen vi ser for oss å lære i, og også situasjonen vi ser for oss som ideell å undervise i. Og det handler jo om ulike møter mellom den som utdanner og den som skal lære. En som kan noe bedre enn andre, og som skal lære til de som på en måte skal utvikle seg. Og så blir spørsmålet hvordan vi kan utvikle det her gjennom teknologi. Og bakteppet er jo at vi ikke lenger kan se for oss et kontinuerlig utdanningsløp som utdanner folk for livet. Folk må tilbake i utdanning gjennom hele yrkeslivet. Og det her må i økende grad skje på arenaer som ikke er knyttet til klasserommet. Og da blir teknologistøttet læring helt sentralt.